Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vettene aldri må Tyskland. Ok, mamma, du har la... De laster tømmerne over lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Nydelig.
Det må være bygd av det jeg markerer på planen. Jeg må finne politistasjonen. Dokumentene nevnte noe under bakken. Den metalluken. Det her, jeg må ødelegge alt. Der kaien. Tyskerne oppover det tungtvannet der.
Det må være de tønnene. Det var siste.